Osmos iPhone-versjonen av det prisbelønna spillet på PC med samme navnet. Spillet plasserer seg trygt i spis- eller bli-spis-sjangeren, men gir det med stil og stemning. Osmos uten tvil et spill som bygger mye på stemninger. Under oppstarten av spillet opplyses det om at en får best resultat med øretelefoner. På den måten ble en virkelig sendt inn i den mystiske verden til Osmos. Musikken i spillet skaper en stemning som helt fantastisk, og det få spill som kan måle seg med effekten musikken har. Selv om hovedkonseptet til Osmos spis eller bli spist, det likevel variasjon i spillet. Dersom en spiller gjennom kampanjen, spiller en gjennom brett hvor en skal være det størst, konsumere en bestemt livsform, medan en til dømmes går i bane rundt en sol i midten av brettet. I Osmos har likevel fysiske lover noe å si. For å røre på seg skyter en ut små partikler fra hovedkroppen, noe som gjør at en bygger opp moment. Det fører også til at hovedkroppen blir noe mindre for hver gang en gjør seg kvitt med en partikkel. Har en stor fart, det også vanskelig å snu vei uten å bruke mye av hovedkroppen. Etter at en har spilt en stund i kampanjen, blir en arkademodus åpnet opp. Her kan en gå tilbake og spille alle brettene en har spilt i kampanjen. Brettet delt opp etter hver type de gjør, så en kan velge om en ønsker å ha med antimateriale som trekker fra massen i stedet for å legge til, eller om en ønsker å spille på et rundt brett i stedet for et rektangulært. For de av oss som heller ikke av den tålmodige typen og ønsker at kollisjonen som en har lagt opp til skal skje raskere, det mulig å endre på snøgleiken i spillet. En kan enten sette opp farten til det doble eller halve av vanlig snøgleik. En kan også finjustere farten dersom dette skulle være ønskelig. Osmos uten tvil et spill som ikke bare byr på variasjon innenfor en kjent sjanger, men også utfordring. Her det ikke bare tålmod som gjelder. En må vokse raskt nok slik at andre livsformer ikke ble for store for deg å ete. Osmos et spill en kommer tilbake til med jevne mellomrom. Jeg vil gi spillet 5 ut av 5. Dette var en video for itelefon.no, din kilde til norske app-anmeldelser.